Fredrik Longva, for en nøtt du har liksom bestemt deg for å knekke. Hedda Gabler, ingen lett kvinneskikkelse. Nei, overhovedet ikke. Nei. Det er en skikkelse som er veldig kompleks. Og veldig, på en måte, en helhetlig menneskeskikkelse i den kompleksiteten. Da. At det er, noen ganger så kan jo karakterer i skuespill bli at de har liksom bare en funksjon. Mens hun fremstår jo som et ganske helt menneske, men er likevel ganske splittet. Hun er jo farlig både for andre mennesker og farlig for seg selv. Mm. Og i løpet av ett døgn så utspilles denne historien. Et nygift ektepar, vil du dra oss gjennom hva det er som skjer? Ja, på begynnelsen av historien så møter vi jo Hedda og Jørgen, Tessmann. De har akkurat kommet hjem fra en 6 måneders bryllupsreise, som også har vært en studiereise for Jørgen. Han har fullført doktorgraden sin. Så man kan jo forestille seg hva slags reise det har vært, når du da, eller Hedda har vært da på delt vogn med en som skal fullføre en doktorgrad. Han er veldig opptatt av det, selvfølgelig, og hun har mer vært som et slags sånn, ja, vedheng der. Og nå har de kommet hjem til den nye villaen som de hadde lyst til å bo i, begge to. Og ja, de står på starten av et nytt liv, og alt i det ytre ser ut til å være bra. Mens i det indre, spesielt hos Hedda, er nok ting helt motsatt. Jeg tror at hun føler nesten at livet er over. I tillegg så er hun gravid. Så det ligger noen sånne helt nye oppgaver for henne som jeg ikke tror hun egentlig ønsker. Og når hun står da midt i denne krisen på mange måter, så deiser det inn da 2 mennesker fra fortiden. Både en kvinne som heter Thea, som når de var unge, var på en måte en hun bare kunne herse med. Og så er det også da Eilert Løvborg, som var Hedda sin fortrolige på et vis i ungdomstiden. Han snakket med henne om alle liksom utsvevende ting han holdt på med. Han levde livet, kanskje litt for hardt, for han ble også etter hvert kjent for å være nesten dranker, og at han gikk helt tapt. Han var talentfull, men klarte seg på en eller annen måte ikke. Men så nå kommer de plutselig tilbake, akkurat den samme dagen som Hedda har flyttet inn en ny hjemme, så kommer de tilbake, og begge har da skapt seg et veldig godt fundament i livet, og de har klart på mange måter å frigjøre seg fra folkesnakket, fra andres meninger, og tatt selvstendige valg og skapt seg på en måte noen klare retninger i livet. Mm. Som er det helt motsatte av hva Hedda opplever. Da. Ja. Og det liker ikke Hedda? Nei, jeg tror at det vekker egentlig bare mer av den der harmen og det hun kjenner inni seg. Når du på en måte står i noe ganske vanskelig, og så kommer folk bokstavelig talt inn i huset ditt og begynner å legge ut om hvor utrolig bra de gjør det, så tror jeg at mange av oss kan vokte noen sånne impulser da, til å kanskje ville rive litt ned disse menneskene som plutselig føles ut som de står så mye høyere enn oss. Mm. Jeg tror nok det er noe av det som driver Hedda da, i dette stykket til å gjøre de tingene hun gjør. Ja. Nå har du nevnt 2 menn, altså hennes mann, Jørgen Tessmann, forskeren. Litt kjedelig. Tessmann kan jo høres litt tuslet ut. Er han tuslet i den forestillingen du lager nå? Jeg har nok vært mer opptatt av å tenke hvem er han. Altså, en ting er den figuren som jeg opplever at Ibsen virkelig liksom tegner opp da, som en, ja, bokstavlig talt nesten en slags tøffel da, som også er veldig sånn dullete med tantene sine. Men jeg synes det var mer spennende å lete etter, ok, men hva hvis han ikke er noen av tingene der? Hva hvis han er et menneske som vet akkurat på mange måter hva som foregår. Han er ikke blind for hva som foregår, men han velger kanskje å være blind for noe av det, fordi det er så viktig for han å ha denne pakka. Han sier ganske tidlig stykket at nå står vi ved målet, tante. Og målet må jo da ha vært at han har fått seg et kjempeflott hus, han er lovet en professorstilling, og han har også fått Hedda som sin kone. Ja, hun er jo en trofékone på mange måter, er hun ikke det? På mange måter er hun det, og hun har jo vært den på en måte uoppnåelige, kan man vel si, i hele deres ungdomstid, og det er sånn man kjenner henne. Det var ingen som forestilte seg egentlig at hun kom til å bli sammen med Jørgen Tessmann.
Så jeg tror jo at fremfor at Tesman liksom forguder eller liksom en slags tøffel for Hedda, så tror jeg han egentlig har noe å vinne på å være sammen med Hedda. Så jeg tror at han også på et eller annet vis bruker den situasjonen til egen vinning. Og jeg tror at den professorstillingen og det å endelig lykkes i andres øyne står veldig høyt hos han. Så han litt lurere og smartere enn vi kanskje har sett han i noen tidligere forestillinger, og sånn som vi liksom kanskje kan lese han i Ibsens stykke også. Ja, ja. Det tror jeg nok, og det er det vi liksom leter etter hele tiden. Det er da, på prøvene så har det vært sånn, med en gang det finnes et sånt rom hos Tesman, at han ser hva som foregår, at han reagerer på det, men kanskje velger å overse det da, som vi noen ganger gjør, og holder seg opp. Holder seg for god for det, på en måte, så opplever jeg at det skjer noe helt nytt da, i den dynamikken mellom Hedda og Jørgen. Mm. Så det har vært liksom hele tiden inspirerende å fortsette å lete i den veien der. Ja. Og så er jo Hedda også et trofé, fordi at hun kommer liksom fra... Dette er et stykke som er skrevet i 1890. Begynner å bli ganske mange år siden. Ja. Hun tilhørte borgerskapet, faren hennes var general... Han lever ikke lenger. Det er ingen mor med i dette stykket, nevnes aldri. Og så har det skjedd et eller annet. Hva tenker du er utgangspunktet for at Hedda i det hele tatt velger å gifte seg med Jørgen Tesman? Hun sier jo i stykket at hun har danset seg trøtt, og så trekker hun seg. Jeg tror jo da at hun egentlig så lenge som mulig som kvinne, og kanskje i dag så kan man jo si at det ikke ligger noe press på noen for at de skal gifte seg eller etablere seg, men jeg tror allikevel at det er en at det er noe løgn ved det da, for jeg tror at det presset stadig finnes. Og jeg tror at hvis Hedda har vært opptatt av en viss fasade i livet sitt, så er det å bli en... altså, det å leve alene når du blir sånn eldre, ikke egentlig etablere deg, hun har heller ingen karrierevei, det tror jeg er uaktuelt. Mm. Hvorfor har hun ikke... Altså, i vår tid så er jo det med karrierevei, det er jo et valg man kan gjøre. Det var vanskeligere i 1890. Helt klart. Ja. Så hvorfor gjør hun ikke, ettersom dette er en moderne oppsetning, hvordan forklarer du at hun ikke velger noe annet enn det som helt tydeligvis er alt for trangt for henne i det øyeblikket hun kommer hjem fra denne bryllupsreisen? Kanskje for trangt også på bryllupsreisen. Ja, helt klart. Ja. Og det er et spørsmål man kan stille om mange, altså sånn, hvorfor tar du ikke høyere utdanning, hvorfor gjør du ikke disse tingene? Og jeg tror at noen mennesker ikke nødvendigvis våger. Og jeg tror at frykten i Hedda om det å være på en måte nybegynner, eller det å feile og det å stå i noe du kanskje ikke helt utmestrer, den er veldig høy. Og det tror jeg henger sammen med hennes oppvekst. At det ligger en sånn idé om at du skal få det til totalt, eller så er det nesten ikke... verdt å prøve. Så jeg tror at Hedda er ekstremt opptatt av å ikke miste ansikt, at ingen skal se at hun på en måte prøver eller streber. Og det er klart at det her er jo et av nøkkelspørsmålene i det å modernisere det, for det er klart at man undrer seg jo over, også i prøvene, hvorfor Hedda ikke gjør noe. Og før i tiden lå det vel mer i korten at ja, men det er jo en kvinnes rolle, eller sånn, det er ikke noe uvanlig. Det er samfunnets ansvar på en måte, fordi at det er sånn samfunnet er den gangen. Ja, og det er liksom sånn selvfølgelig, altså nå skal hun bli mor, og det er ikke noe liksom, det trenger ikke å bestå av noe annet. Mens nå så ligger det som et klare spørsmål, som vi har svart på egentlig med å forsterke den frykten igjen da. Om både skandalen, men også det å på en eller annen måte bli sett på som noe lavere enn det hun har vært. Hun har valgt seg et liv med Jørgen, hvor hun ikke nødvendigvis blir utfordret, selv om det er det hun kanskje aller mest trenger. At hun trenger noen som stopper henne eller sier nei, men så har hun valgt seg noe som egentlig ikke ligger noen reelle utfordringer i, og det er også blir hennes egentlig største problem, da, fordi da blir også tilværelsen på mange måter kjedelig. Jeg vet ikke hva slags forhold du har til Hedda etter hvert. Er du blitt glad i henne? Synes du synd på henne? Jeg har blitt veldig glad i henne. Ja, du har det. Det vil jeg si.
Jeg synes alltid, jeg får liksom støkke meg hver gang vi egentlig nå snakker om at hun liksom fæl, da. Fordi jeg tror jeg har brukt så mye tid og krefter på nettopp sette meg inn I hennes situasjon og hennes logikk og hvorfor hun gjør som hun gjør. Så jeg tror at når hun begynner å snakke med Brack for eksempel og dele hvordan hun har hatt det, så kan jeg nå virkelig følge det, da. Men jeg husker at når jeg begynte med stykket, at jeg tenkte at det ville bli en krevende oppgave, også fordi hun har en sånn, hun som dekadent, og hun har ikke noe som driver henne, hun har ikke noe sånn, at hun prøver, og hun bryr seg ikke om verden, hun fremstår ikke som et menneske som ønsker å bidra med noe egentlig, men hun vil gjerne ha det, så hun har mange sånne sider som jeg forbinder med mer sånn usympatiske mennesker, men så desto mer jeg jobber, så forstår jeg mer av det, og det handler vel også om å forstå at det Hedda består av Og de der mørkere skyggesidene hun har I seg, det har de fleste mennesker I seg. Og vi får liksom muligheten til å se de hos Hedda nå, I det som kanskje det verste døgnet, eller I hennes hele liv. Ja, det må du jo. Ja, så derfor kan vi jo fort tenke at, sånn hun er sånn der. Men da handler jo også om de omstendighetene hun står I. Hun står, som jeg har tenkt mange ganger av en eller annen grunn, som... Så treffer man, men hun har ikke noe hjem. Altså, hun står I et helt nytt hjem. Hun har akkurat flyttet, hun står bare I et tomt hus. Og hun har ingen hun egentlig kan snakke med om det som foregår inni henne. Og I tillegg bærer hun et barn I magen. Det store livsomveltende omstendigheter som hun egentlig aldri får tid til å fordøye eller finne ut av før det kommer enda flere da, omstendigheter inn. Du 34 år. Stykket skrevet I 1890. Hvordan gjør du Hedda anno 2022 å gjøre henne til et menneske som kunne leve nå? Jeg opplever med Hedda Gabler at dessverre kan man nesten si, men det ikke så mye som endret. Og jeg opplever den Ibsen, den verden, eller det Norge som Ibsen forteller om, veldig likt I dag. Bare at vi kanskje har blitt flinkere, eller kanskje de var det da også, til å liksom finne noen andre måter å fortelle om livene våre på, da. Og at den måten som Ibsen forteller om Hedda Gabler, det å bryte så voldsomt med den kulturen man lever I, det liksom historier som vi kanskje prøver å gjemme litt vekk. Så jeg tror at med en gang man klarer å se forbi stillinger og posisjoner og liksom hvordan folk presenterer seg, så tror jeg man finner veldig mye likt I egentlig mange av stykkene, også mange mennesker da. Så det veldig mye egentlig til felles og veldig essensielt, og kanskje enkelt også. Så med Hedda Gabler så har jeg vært opptatt av å, fordi det en så kultivert verden, opptatt av å finne en, altså de mer basale behovene da, det mer dyriske som driver disse menneskene, selv om de på utsiden fremstår som siviliserte og flotte og rike. Og, ja. Men hun mener jo selv at den eneste gaven hun har å kjede seg. Mm. Hva slags... Hva tenker du om det? Det liksom en... Hun har jo ikke noen høye tanker om seg selv, da, hvis Nei. Det kjedsomheten som hun best på, liksom. Jeg tenker jo, hun sier jo dette her I samtale med et annet menneske, og jeg tenker jo at vi av og til kan velge noen ord som kanskje mildere enn det som egentlig tilfellet. Så jeg har liksom hele tiden tenkt at hun... Det ikke det at hun kjeder seg sånn som når vi... Jeg vet ikke, sitter på et kjedelig middagsselskap eller en lang sommerdag med at det en sånn eksistensiell egentlig utholdelighet. At det ingenting som egentlig resonerer med henne. Og at hun finner en lett måte å liksom kokettere med det på en eller annen måte. At jeg skal bare kjede meg ihjel og være litt kul på det da. Men så det egentlig et... det jo ingen selv... Det ikke noe selvtillit der. Hun tror jo ikke. Jeg har ikke følelse at hun tenker at hun evner masse. Jeg tror hun egentlig har et veldig... Altså, kanskje liksom forsøkt nesten I undertrykk, men et veldig sånn lite bilde av seg selv. Jeg opplever at hun bebreider seg selv, at hun synes hun feig, at hun hard med seg selv. Da. Som sikkert også hun har hatt en hard oppvekst, kan man forestille seg, da, med denne general, far som general. Og ingen mor, så liksom hvis man skal tenke tradisjonelt, så kan man jo liksom se for seg at hun ikke har hatt så mye av den omsorgen heller, eller den ubetingede kjærligheten. Men at det har hengt sammen mer med at hun skulle være et bilde, eller hun skulle være Hedda Gabler. Og nå hun ikke Hedda Gabler, nå hun Hedda Tessmann.
og hun begynner å bli mye eldre, og nå skal hun tre inn og bli en mor og være inne I denne villaen da, for alltid. og det tror jeg en utholdelig tanke. Og det tror jeg også at hun vil finne kjedelig. Ja. Vi må slutte, men det gåtefulle, gåten, Hedda, det liksom grunnen til at hun altså, det jo et av de mest spilte, etter hvert et av de mest spilte stykkene til Ibsen. Det nettopp det gåtefulle ved henne, at det altså uansett hva du har gjort, så det et spørsmål man må stille. Det jobb for neste regissør om noen måneder et eller annet sted I verden. Ja, jeg opplever at jeg aldri blir jeg kommer ikke til bunns I hverken fortellingen eller I Hedda. Og det jo noe av det gøyeste på en måte. Hvis man klarer å bare fokusere på prosessen, så det å hele tiden lete I håp om å liksom finne noe, og plutselig avdekkes noe som kjennes ut som det sant. Tenk på, yes, der noe. Men at man fullt ut forstår Hedda, det tror jeg ikke man kan. Nettopp fordi hun både kompleks, og jeg tror også at hun... at Ibsen skriver en karakter som ligner masse på oss, og at det liksom de sidene vi kanskje ikke vil vedkjenne oss, som vi blir veldig sånn avvisende overfor. Da. Men så det jo helt åpenbart at folk holder på den måten hun gjør, hver eneste dag, og I veldig mange situasjoner. Så hun nok liksom mindre gåtefull enn vi tror, samtidig som man fullt ut aldri vil vite hva som foregår I hennes innerste. Og det jo noe av det største med stykket, tenker jeg da, at man ikke får noe svar på det.